Da det en glede å få ønske hjertelig velkommen til frokostseminar her på STAMI. Ekstra velkommen til dere som følger oss over streamingen. Hyggelig at dere også er med oss. Mitt navn er Gro Merete Lund. Jeg jobber her ved STAMI og skal forsøke å lose oss gjennom seminaret fram til klokka 10:30. Før vi går i gang, så er litt praktisk informasjon. Vi kjører non-stop seminar, uten pauser. Spørsmål tar vi helt til slutt i en egen spørsmålsrunde. Og jeg gir beskjed når den spørsmålsrunden starter. Seminaret blir lagt ut på stami.no i ettertid, men spørsmålsrunden blir ikke lagt ut. Sist, men ikke minst, dersom det går en brannalarm, kan dere gå rolig ut den døren dere kom inn. Men jeg gjør også oppmerksom på at det finnes en nødutgang bak dere i hjørnet. Da gjenstår det å ønske velkommen til foreleser Stein Knardal. Stein er utdannet lege og jobber som avdelingsdirektør ved avdeling for arbeidspsykologi og fysiologi her på STAMI. Stein har lang fartstid innenfor fagfeltet og som forsker på instituttet. Så da sier jeg vær så god, Stein. Ja, velkommen. Da jeg skulle lage denne forelesningen i går, så så jeg jo at vi har kanskje lovet litt mye når vi skriver populære teorier. For dette er jo ikke veldig populært egentlig, men det er jo noe som noen som driver innen feltet snakker mye om da. Og det er jo noe som vi veldig ofte viser til når vi skal forstå resultater. Så det poenget med dette var egentlig å gå gjennom for mange av dere en repetisjon egentlig av de faktorene som vi ser er viktigst for arbeid og helse, men også peke på noen av disse teoriene, hva folk har tenkt da, for å forsøke å forstå disse sammenhengene. Og det er jo slik at vi her nå, vi er jo opptatt av helse og arbeidsevne og plager, sykdom, sykefravær og frafall. Men veldig mye av det teoretiske grunnlag og veldig mange av de faktorene som vi studerer og har studert her på STAMI, som viser seg å ha mye med helseøret, veldig mange av de faktorene har faktisk tidligere vært snakket om og diskutert innen motivasjonsforskningen. Så det er faktisk slik at vi har en del å lære fra managementforskningen fra 60, 70, 80-tallet, som noen da er i ferd med å gjenoppdage, og veldig mange oppdager det aldri, men det er der. Så først en veldig enkel modell da, ikke sant? Altså, vi snakker om eksponeringer og resultater, og eksponeringen i arbeid er jo delvis organisatoriske, altså strukturer på jobben, hvordan forholdet er organisert, ansvarsforhold, men også endringer er vi jo veldig opptatt av nå for tiden. Og arbeidstid er viktig, ikke bare hvor lenge vi jobber, men også når på døgnet vi jobber, og type skift, og mulighet for hvile. Og dette med arbeidstid er jo noe som vi ser er viktig, som vi prioriterer veldig høyt på STAMI, hvor vi nok ser at der kan grenser og muligheter for restitusjon kanskje bli flytende fremover da, med digitaliseringen. Men ikke bare arbeidstid, også hva vi gjør når vi er på jobben. Alle typer eksponeringer eller påvirkninger er, ikke sant? Og i dag så kommer jeg nok til å nærmest utelukkende snakket om psykologiske og sosiale påvirkninger. Og så er det jo også slik at det finnes en rekke mekanismer i dette, både biologiske, psykologiske og sosiale mekanismer. Og det som jo er slående, det er at på tross av veldig mange års forskning om påvirkninger og helseeffekter, så vet vi ikke så veldig mye om hva som faktisk betyr noe. Vi vet en del om det sympatiske nervesystemet, og vi vet en del om en rekke hormoner og signalstoffer som påvirkes av så å si alt. Men hva det betyr for helse, det er veldig vanskelig å si, for da, for å undersøke det så burde man jo følge folk over veldig, veldig mange år med nærmest daglige målinger.
Og hvis noen av dere interessert i å stille opp her for å gi blodprøve hver dag i 10 år fremover, så kan dere notere på en liten liste som jeg legger ut bak her. Så det er veldig mye som er spekulasjon i dette. Så er det jo også slik at det er en indirekte sti da, fra påvirkninger til helse, nemlig via nettopp restitusjon, søvn og hvile. De siste 10 årene vil jeg si at man har blitt mye mer, fått mye mer kunnskap om betydningen av søvn og hvile. Ikke bare at det betyr noe, men også hvorfor. Og fremdeles er det jo veldig mange forskjellige teorier om hva søvn gjør for noe, hvorfor vi må sove. Men de teoriene er nå i veldig stor grad mer dekket opp av data som gjør at vi mener at vi forstår mer om det. Så hvis det skjer noe på jobben som gjør at vi ikke får sove eller hvile, så har det også betydning for helse. Og så er det klart at det som skjer på jobben også påvirker helserelatert atferd. Altså de som røyker, de røyker mer når det er problemer. De som spiser alt for mye og er overvektige, de spiser enda mer. Og de som spiser alt for lite, de spiser mindre når det er problemer på jobben. Og det er naturligvis også relasjon til familien, fritidsaktiviteter har mye å si. Så er vi forskjellige. Vi har forskjellige med hensyn til kompetanser og evner, hvilke antakelser og holdninger vi har, hvilke personlige strekk, fysiologisk predisposisjon, ikke sant? Og det påvirker da hvor mye vi tåler, men det påvirker også hvordan vi oppfatter arbeidsmiljøet. Per og Paul, som blir utsatt for akkurat det samme, eller gjør akkurat samme oppgaven, de kan komme med to helt forskjellige fortellinger om hva dette innebærer og hvordan det var. Og så er det også slik at vi er litt forskjellige i hva vi tar på oss av eksponeringer eller påvirkninger, hva vi er med på, hvilke valg vi gjør. Og hvis det er slik at det er veldig vanskelig, så vil mulighet for en annen jobb også ha betydning. Og det ser vi forskningen av nedbemanninger, betydningen av nedbemanning for helse, så ser vi at i de periodene hvor det er oppgangstider, hvor det er veldig lett å få andre jobber, og hvor veldig lav arbeidstid, så ser det ut til at nedbemanninger har veldig lite å si. Det høres jo veldig rimelig ut, men det måtte man jo faktisk undersøke forskningsmessig for å kunne si noe om det. Så dette er en enkel modell, og det er veldig mye mer man kunne ta med her, men noe av poenget da, det er at en sånn modell, den sier ikke noe om hva som betyr noe egentlig, den bare sier om hvilke muligheter det er da. Og da skal jeg gå gjennom, sånn som lovet, da, noen av de arbeidsforholdene som er viktige. Og det vi veldig ofte, eller folk stort sett først tenker på, det, og ofte kaller det for stress, det er de kravene som stiller oss, altså det som vi må gjøre på jobben, det som jobben krever av oss. Og ofte så tenker vi da på mengde jobb eller tidspress, men det er jo mange andre krav også. Så når vi snakker om krav, så bør vi kanskje nå, særlig nå i denne perioden med den fjerde industrielle revolusjonen, så bør vi også tenke på de kvalitative kravene som stilles. Og det kan godt være at det er veldig mange som faller ut eller faller fra arbeidslivet på grunn av at de kvalitative kravene oppfattes som for store, eller at de ikke har selvtillit nok til å gyve løs på å lære seg nye ting. Så det kan være hvor sammensatt eller kompleks jobben er. Det kan være kravene til kvalitet. Hvis du er neurokirurg, så må du på en måte være ganske nøyaktig, og du må gjøre alt riktig faktisk. Hvis du er forskalingssnekker, så er det ikke så viktig at alt ser så bra ut. Jeg var i Japan nylig, og noe av det som er slående med Japan er at selv de enkleste jobbene, så setter de topp krav til kvalitet. Altså hvis du er konduktør bak på toget, så skal den sjekken du gjør før avgang og under passering av perrongene, det skal være riktig. Alt. Og det er på en måte en del av en yrkesstolthet som det også har positive effekter for den ansatte, men som også gjør at de har jo nesten ikke ulykker, og de har nesten ikke forsinkelser heller. Krav til problemløsning. Hvis du er forsker, så må du av og til løse problemer. Hvis du er ute på en arbeidsplass alene, så må du ofte ta eller løse problemer som du dukker opp. Og så er det jo det som kanskje vi undervurderer, da, det er jo kravene til utdannelse og ny læring. Vi får stadigvæk nye IT-systemer eller nye versjoner som kan være
grenseløst irriterende, naturligvis, for usability er jo et forsømt felt. Men veldig ofte så kan det være noen nye prosedyrer eller et nytt verktøy som gjør at det blir opplevet som krevende da, å følge med. Og så er det krav om samspill med klienter eller kunder eller pasienter, altså det vi kaller for emosjonelle krav. Det skal jeg ikke snakke så mye om i dag. Krav om risikokontroll. Hvis du jobber på en installasjon i Nordsjøen, så er det krav om risikokontroll. Og egentlig også i helsevesenet. Og så kan det være det at du må jobbe med en monoton situasjon. Hvis du sitter øverst i en byggekran, nytt alene i 4 timer om dagen, det kan være ganske monotont. Det er veldig mye venting, og det skjer ikke så mye. Og du kan bli lei av musikk der også. Og så er det jo fysiske krav da, som jeg ikke skal snakke om i dag. Så dette er for å på en måte påpeke at når vi snakker om kravene som stilles, så er det veldig mangslunget. Men når vi ser på forskningen, så er det ofte bare krav. Og det er antagelig en av grunnene til at vi finner veldig blandede resultater når vi ser på krav. Stort sett så finner vi at krav har veldig lite å si for helse. Unntatt psykisk helse. Kvantitative krav har stor betydning for psykisk helse. Og sykefravær grunnsyke for helse. Men skuffende lite å si for andre helseproblemer. Og det er antagelig fordi at man ikke, kanskje har forskningen hittil kanskje ikke har differensiert mellom forskjellige typer krav. Så litt om teorier da. Og en av de teoriene som jeg synes er blitt faktisk aktuell i det siste, det er det som ble kalt for Daily Hassles teori, eller daglige irritasjonsmomenter. Og det var litt i det at man snakket om store hendelser i livet, altså dødsfall, samboer døde, mistet jobben, satt i fengsel og så videre. Og så var det noen som sa at ja, men det skjer så sjelden. Det som skjer ofte, det er jo faktisk slik at små ting også øker adrenalinet, også øker hjertefrekvens. Altså hvis vi målte hjertefrekvensen deres, og sympatisk nervektivt deres blodtrykk gjennom et døgn, så går det sånn hele tiden. Uten akkurat nå, for nå slapper dere godt av, sier jeg, de fleste. Så det som var poenget da med denne teorien, var at vanlige situasjoner som ledsages av fysiologisk aktivering, og negative emosjoner fører til helseproblemer fordi de er hyppige. Og så lavde de en veldig enkel, dette er den første artikkelen, de lavde en veldig enkel liste da, som folk krysset av hvor ofte det skjedde. Og så hadde de da på den motsatte siden det de kallte for oppløftende forhold, altså det at man fikk litt hvile, var sammen med gode venner, godt vær, fikk forfremmelse, fikk spise ute og så videre, nok søvn. Og da fant man at dette hadde faktisk ganske mye å si for helse. Og det er noe som vi bør tenke litt på, fordi at i dag så er det jo faktisk slik at vi veldig mange rapporterer da, at de gjør unødvendige arbeidsoppgaver. Og dette er en dansk studie som fant at de som rapporterte unødvendige arbeidsoppgaver, de hadde økt risiko for å rapportere nedsatt mental helse senere. Og dette var altså i serviceyrker. Og jeg vet ikke, jeg skriver regelmessige kronikker i et blad som heter Dagens Medisin, så tidligere i år så skrev jeg om illegitime arbeidsoppgaver. Og illegitime arbeidsoppgaver, det er altså arbeidsoppgaver som delvis enten oppleves som helt unødvendige. Hvorfor i all verden skal vi holde på med dette? Det er ikke derfor jeg er her, ikke sant? Og så er det arbeidsoppgaver som ikke passer med ens egen kompetanse. Hvorfor skal jeg som avdelingsdirektør stå og kjøre den der kopimaskinen? Hvorfor skal jeg holde på med sånn og sånn og sånn? Jeg er lønnet sånn og sånn, og jeg har veldig dårlig tid, det er veldig mye jeg skal gjøre. Hvorfor skal jeg gjøre dette som vi burde hatt en sekretærfunksjon til? Og da skal jeg ikke si noe om sykehusdrift for tiden, men altså, det er veldig mange som opplever illegitime arbeidsoppgaver, og det er veldig lite undersøkt da. Og da kommer vi litt inn på en annen modell som kommer fra motivasjonsforskningen. Og den heter på engelsk Job Characteristics Model, eller jobbegenskaper, modellen kanskje, greit å si. Men det som er poenget, det som er teorien, det er at det er arbeidsoppgavene i seg selv som bestemmer jobbmotivasjon. Når vi snakker om arbeidsmiljø, så tenker vi ofte på enten noe som er i luften, eller noe som er mellom menneskene. Har vi det hyggelig her da? Det er ofte det folk tenker på med arbeidsmiljø. Og denne
modellen eller teorien, den sier at nei, det er arbeidsoppgavene som er viktig. Hva du gjør, arbeidsinnhold. Og den da delte inn i tre faktorer. Mening i arbeidet. Hvor mange av dere har mening i arbeidet? Ingen? Nei. Det vil si altså oppgavevariasjon, antall oppgaver som en person gjør en jobb, oppgaveidentitet, om en person gjør en komplett eller identifiserbar del av en oppgave. Veldig mange jobber sånn nå for tiden er jo sånn, ikke sant, at dere gjør litt, og så ser dere ikke noe endelig resultat, man bare er med litt her og der, og så sitter man på møter da. Og så er man med litt, og så ser man egentlig ikke resultatet. Og oppgavebetydning, altså oppfattet viktighet av oppgavene. Og det går jo også litt tilbake til illegitime arbeidsoppgaver, eller unødvendige oppgaver, ikke sant? Hvis man har veldig mye av det, så er meningen med arbeidet faller. Ansvar, det avleder seg autonomi. Og dette, mente de da, var det som var den dimensjonen som vi nå kaller for kontroll over utførelse av arbeidet, altså kontroll over egen arbeidssituasjon. Og det siste, kunnskap om resultater, og det er feedback om hvor godt arbeidet blir utført. Synes dere virker dette veldig fornuftig at dette skal ha noe med motivasjon å gjøre? Ja. Og har det noe med helse å gjøre? Ja, det er ikke så godt undersøkt da. Fordi de som jobber med helsepsykologi, de har liksom ikke helt fått med alt sammen. Alle disse faktorene og sett på det spesifikt. Feedback er det sett litt grann på, men ikke så fryktelig mye egentlig. Så da er vi litt over på kontroll, og en av grunnene til det var at den teorien da, som har fått absolutt størst betydning for helsepsykologi og arbeid og helse med psykologiske og sosiale faktorer, den sa at ja, krav er veldig viktig, men når vi ser på disse motivasjonsteoriene, så er det faktisk påfallende at det er andre faktorer som også har noe å si, og da plukker vi ut den autonomifaktoren, kontrollfaktoren. Så man valgte ut kontrollfaktoren. Og sa at det er kombinasjonen av krav og kontroll som er viktig. Så hva er kontroll da? Blir dere kontrollert? Kontrollerer dere noen? Kontrollerer dere regnskapet? Nei, kontroll, det er et ord som kan bety veldig mye, ikke sant? Men i denne sammenheng, og i basal psykologi, så snakker man om å ha kontroll over sin egen situasjon, og det innebærer at du har mulighet for, eller frihet til å velge mellom alternativer. Altså du kan velge om du vil gå til høyre eller venstre. Du kan velge om du tar på deg en jobb eller ikke. Du kan velge om du vil gjøre det nå eller senere. Du kan velge om du vil ta en pause. Det er kontroll. Du kan velge mellom alternativer. Det finnes alternativer, og du kan velge. Hvis du står ved et samlebånd, og gjør en enkelt oppgave i en bestemt takt, og du er helt avhengig av å gjøre det akkurat når det samlebåndet er foran deg med den enheten som du skal skru på, så har du veldig lav kontroll, ikke sant? Da har du ingen kontroll egentlig. Eneste kontrollen da er at du kan flytte vekten over på venstre fot, eller høyre fot, eller du kan gjespe. Og det er også mange faktorer i kontroll, da. Det er jo mulighet for å strukturere eget arbeid, altså det er både tempo, prosedyrer og rekkefølge, og også pauser, men også kan det være hvorvidt du har sosiale interaksjoner, eller når du har sosiale interaksjoner, eller hvordan du gjør det med kunder, klienter eller medarbeidere. Det er mange aspekter med kontroll, og også det med arbeid versus privatliv. Altså, veldig mange har nå høyt nivå av kontroll, i og med at de har fleksitid og kan gå gjøre noe arbeid hjemme, eller jobbe hjemmefra en dag, ikke sant? Eller sitte på kafé og gjøre et eller annet, eller noe som du gjør nå da. Og kontroll over arbeidstid er et annet aspekt da, og det ser vi, forskning på det viser at de som har fleksitid, de har altså det bedrer sjansen for en god helse, det har positiv effekt på helse, og særlig hvis man gjør skiftarbeid, det å ha kontroll over skiftene, altså bestemme når man har skift og kunne butte skift, det er viktig. Og da kom vi til denne krav-kontroll-modellen, og den ble lansert av en kar som heter Robert Karasek, som i 1979, faktisk samtidig som at Margaret Thatcher ble statsminister, ironisk nok.
Og den sier altså at det er to faktorer som er veldig viktige. Det er krav, og så er det kontroll. Da. Og det, på engelsk så kalte han det for decision latitude. Og latitude, ikke sant, det er bredde. Altså du har en beslutningsbredde. Da. Det er litt uvant ordbruk for oss. Og det, for å studere det, så mente han at det var to forhold som hadde betydning for kontroll. Det ene var at du kunne bestemme over beslutninger, det kalte han for decision authority. Og så var det det at hvis du har lang opplæring, eller mye utdannelse for å gjøre en jobb, så har du sannsynligvis mye større kontroll. Fordi at når du har mye opplæring, så gjør du mer kompliserte ting og mer sammensatte ting, så da har du også mer kontroll. Så, og det kalte han for skill discretion, altså det at du har lang opplæring, og at du da gjør oppgaver som krever en egen beslutning eller bestemmelse. Og dere ser at jeg har plassert den litt i midten her, og det er min fortolkning, for jeg ser at problemet med dette er jo at dette overlapper jo litt med krav, da. Ikke sant? Altså, hvis du har mye ansvar, hvis du har høyt ansvar, er det kontroll, eller er det krav? Ikke sant? Det er litt hvordan du tar det, da. Men det er litt sånn fra dag til dag, egentlig. Så derfor så er det er litt komplisert med denne teorien, da. Men det som Karasek påpekte, det var altså at hvis du har to dimensjoner, da, kontroll og krav, så er det slik at hvis du har veldig høye krav og veldig lite kontroll, så får du mer helseplager. Og det var det han studerte først, psykiske helseplager, og det kalte han for job strain. Ikke stress, men strain. Og strain, det er jo på en måte at du har en påvirkning. Ikke bare at du blir påvirkning i seg selv, men at du har et resultat av en påvirkning. Skal ikke jeg diskutere stressbegrepet nå her, men altså hvis du har veldig høye krav, skal vi se, og høy kontroll, så får man vekst og utvikling. Og dette utviklet han så senere sammen med en svenske, Torres Theorell. De skrev en bok som er veldig mye brukt og veldig mye sitert i 1990, og redegjorde for disse sammenhengene her da. Og senere så er det veldig mye forskning på dette. Jeg tror at mellom 75% og 90% av forskningen på psykososialt arbeidsmiljø og helse og sykefravær og uførepensjon er gjort basert på denne teorien. Så å si alt, det er vanskelig å finne noe som ikke er basert på denne teorien. Robert Klasek brukte først sin første studie, så brukte han ferdige data som var samlet inn i Sverige og i USA, og på en måte fortolket spørsmålene som kontrollspørsmål eller kravspørsmål. Og senere utviklet han sammen med en rekke samarbeidspartnere et spørreskjema som kalles for The Job Content Questionnaire, som da er det som stort sett brukes ute i verden på denne forskningen. Og det som er problemet med dette, da, det er at der er rollekonflikt en del av kravdimensjonen. Så det dere ser her er jo at dette er veldig brede dimensjoner, ikke sant? Det er veldig uspesifikt, veldig bredt. Så denne teorien, den var jo revolusjonerende i den forstand at her, i stedet for å snakke om stress eller noe helt uspesifikt som kan bety hva som helst, så snakker de faktisk om påvirkninger i jobben. Altså, den rettet oppmerksomheten på arbeidssituasjon, arbeidsinnhold, arbeidsmiljø. Og ikke få job satisfaction eller hvordan folk opplevde at de hadde det bra eller ikke, men man forsøkte å måle det som er på jobben. Men selv om denne teorien var helt klart revolusjonerende, så ble den kritisert. Og kritikken består i at problemene med det er at den teorien spesifiserer ikke forholdet mellom krav og kontroll. Og det, mesteparten av forskningen, de har delt besvarelsene i to, de som da er øvre halvdel på krav, og så har de delt kontrollsvarene i to, nedre halvdel på kontroll, og så sier man at de som er både der og der, det er de som har høy krav, lav kontroll. Mens andre har sagt at ja, men hvis det er
samspill mellom de to faktorene. Hvis det interaksjon, da burde man jo gange kravbesvarelsene med kontrollbesvarelsene. Ja, og det flere andre alternativer her. Og det spesifiserer ikke teorien, og det gjør jo det at det kan være en del motstrid mellom funnene, og det kan godt være at en del av de funnene litt overforenklet. Da. I 2007-2008 så bevilget EU Occupational Safety and Health området penger til en svær forskningsprosjekt for å samle resultater fra forskjellige kohorter, altså fra forskjellige land, og så se på de sammen med tanke på å studere denne teorien. Og de har nå publisert flere undersøkelser hvor de har data fra 150, 170, 180, 200 000 mennesker på hjerneslag, diabetes, hjerteinfarkt og så videre. Og Mika Kivimäki, som har vært leder for det prosjektet, han har uttalt at nå trenger man ikke mer forskning på dette. For nå er det så godt etablert. Men en annen kritikk mot teorien det at man mangler etablerte faktorer av betydning for motivasjon og tilfredshet, for eksempel mening med jobben, jobbinnhold, ikke sant? Feedback og så videre. Det var jo bare kontrolldimensjonen som ble hentet frem, ikke sant? Og så er det denne selve spørreskjemaen da, som måler brede, uspesifikke dimensjoner, og dette gir jo et svagt grunnlag for tiltak. Altså hvis du praktiker, og du måler krav, og du måler kontroll, hva skal du bruke det til? Hvordan skal du ta det til bedriften og si at nå skal vi gjøre sånn? Det er veldig vanskelig, ikke sant? For det er så bredt og uspesifisert. Og da har jeg nevnt rollekonflikt. Da kommer vi til en teori om roller. Og roller, det er jo et litt rart ord. Vi tenker på teater og film og sånt og så videre, men det som er tenkt, da, det er jo egentlig noe som har med hva som er forventninger da, i jobben. Ikke klare krav, men hva som er forventet av deg. Og da er det to faktorer som jeg vil trekke frem som er viktige, og som vår forskning har vist er noe av det som er viktigst faktisk for helse, og det å få sykefravær og for uførepensjonering i Norge. Og det ene er rolleuklarhet, det er at det er uklare forventninger, altså det er uklare mål, det er uklart ansvarsområde, og det er uklare oppgavebeskrivelser. For eksempel hvor bra kvalitet er godt nok? Hvor mye skal jeg file på denne dingsen her? Hva er godt nok? Eller hvem er det jeg skal rapportere til? Jeg er jo med på to prosjekter, jeg har to forskjellige ledere. Hvem styrer hva? Og rollekonflikt, det er at det er konflikt mellom ulike mål, konflikt mellom ulike forventninger, konflikt mellom ulike oppgaver, eller konflikt mellom standarder. For eksempel den etiske standarden dere har, og det som en leder sier at dere skal gjøre. Journalister opplever ofte det. Ikke sant? De skal levere en artikkel med en tidsfrist, og så er det en til de burde intervjue, eller de ser at de ikke har fått skrevet det godt nok. Og så står det en redaktør Fjomp og sier at ja, men jeg må ha det nå. Ja, men jeg synes at navnet mitt skal stå her, dette er ikke godt nok. Jeg må få lov til å jobbe litt mer med det. Nei, du må bare levere nå. Det er en eksempel på den siste type. Sånn der. Jeg pleier å bruke eksempler fra hjemmesykepleien, hvor hjemmesykepleiere har jo med pleie å gjøre, men av og til, så, ganske ofte faktisk, så kommer de til en pasient som enten ikke har mat i kjøleskapet, eller som har kastet opp på gulvet. Og det er ikke hjemmesykepleiers jobb å vaske gulv, og det er heller ikke hjemmesykepleiers jobb å handle mat. Men hva gjør man da? Det er en rollekonflikt. Sosial støtte, det begynte egentlig som en teori av Haus, og den teorien påpeker da at det er fire hovedformer for sosial støtte, altså de rådene man får, informasjonen, den hjelpen man får, den feedback, evaluering man får, og også empati og omsorg da. Men det som var i teorien da, som var poenget, det var at man tenkte at sosial støtte er en buffer. Altså hvis du har mye sosial støtte, så tåler du mye mer. Og det diskuterte man som filende folk da, i veldig mange år, og det var flere studier som forsøkte å undersøke, ja, hvis vi analyserer data sånn og sånn, hva finner vi? Og det er nok slik at
konklusjonen er at sosial støtte kan være buffer, men det kan også være en selvstendig faktor som har noe i seg selv, helt som har betydning av seg selv, uavhengig av krav eller kontroll eller andre faktorer. Og så er det også funnet da, at i enkelte sammenhenger så kan høy sosial støtte være negativt for helsen. Og det har man også lurt fælt på hvorfor det. Antagelig så kan det ha noe med at man da oppfatter seg som litt hjelpeløs. Altså hvorfor skal jeg få så mye hjelp? Hvorfor mener de at jeg trenger hjelp? Og så videre. Ja, og så er det da konflikter og plaging og trakassering og vold og trussel som jeg ikke har tenkt å snakke om i dag, som jo bare påpeker at det er veldig viktig i sosiale samspill. Så kommer vi til en litt mer over på ledelse, og en faktor som vi har funnet har noe å si for enkelte muskelslettelse, det er bemyndigende ledelse. Og det er inspirert av begrepet eller teorien om empowerment. Empowerment vil si at du gjør eller gir dine underordnede power da, eller makt eller innflytelse. Det vil si at man delegerer ikke bare konkrete enkeltoppgaver, men at man delegerer oppgaver og ressurser og ansvar. Et godt eksempel, det er jo Janne Karlsson. Jeg vet ikke om noen av dere husker Janne Karlsson i SAS. SAS var jo en sånn middels flyselskap, og ble i løpet av forholdsvis kort tid. Altså flyindustrien, det er merkelig. Veldig mye av management-litteraturen, cases, er fra flyindustrien, for der skjer det så mye rart i løpet av veldig kort tid. Altså de går på trynet i løpet av et år, eller plutselig så er de verdens nest største i løpet av 4 år. Altså se på Norwegian nå for eksempel. Og sånn er det. Mange, mange eksempler. Men SAS var et eksempel på at i løpet av forholdsvis kort tid så ble det et superflyselskap som var det beste regularitet, og som ble kåret i verdens beste, og så videre. Og det var etter at Janne Karlsson hadde satt over. Og han gjorde flere forskjellige ting, men en av de tingene han gjorde, det var å si at problemer løses på stedet så fort de oppstår. Ingen ansatt på frontlinjen skal måtte vente på tillatelse fra sin leder. Det er empowerment, ikke sant? Empowering leadership. Det kalte han for, altså sånn, han var jo en symbolmester, så han kalte det i media, riv pyramidene. Og alle trodde de skjønte hva han mente. Men ikke sant, dette var en stående ordre, og hvorfor er dette lurt da? Jo, da blir problemet løst på stedet da. Det er veldig bra for kunden, men det er også veldig bra for den ansatte som da får kontroll, men også som får innflytelse. Og de siste årene, eller ja, 15-20 år nå, så har man snakket mye om selvledelse også. Det at ansatte leder seg selv og på en måte tar initiativ, er motivert for selv å finne ut hvordan de skal jobbe for å utvikle sin egen kompetanse og sin karriere da. Og det er litt relatert her kanskje, at man promoterer selvledelse med bemyndigende ledelse. Og så kommer vi til en annen motivasjonsteori, som egentlig hadde veldig stor impact den gangen, men som har vært lite sitert, eller har fått liten oppmerksomhet innen helseforskningen. Og det er equity theory. Og den sier da at det som har noe å si for motivasjon, det er balansen mellom input, altså det ansatte bidrar i jobben, i form av kompetanse, arbeidsinnsats, ideer og bidrag til sosialt klima. Balansen mellom det og output, det man får fra jobben. Hva får dere fra jobben? Dere får lønn, men dere får også interessante oppgaver, ikke sant? Dere får lov til å gå hit og høre på meg, det kan jo kanskje diskuteres om det er noe mer enn at dere bidrar noe og offrer noe ved å komme hit, enn at du får noe tilbake selv. Og så er det læring og utvikling, og så er det frynsegoder. Det er output, og det vurderer en ansatte hele tiden, ja, står dette i forhold. Men de, ikke bare for seg selv, men de vurderer det også i forhold til andre relevante personer. Kullkamerater som gikk på samme skole, eller som jobber omtrent like mye. Ikke bare kolleger, men også andre man kjenner da. Jeg jobber i staten på Stami,
Hva får jeg igjen for å være her i forhold til han der andre legen som gikk på kullet mitt, som nå i allmennpraksis og som tjener 5 ganger så mye som meg? Jeg skal ikke si svar på det. Så det equity theory. Og en teori som ligner veldig mye, og som har blitt kritisert for å egentlig være en blåkopi, men som har fått veldig mye oppmerksomhet innen arbeid- og helsefaktoren, ikke minst fordi at Johannes Sigrist, som da lanserte dette her, den første artiklen var vel i 86, men den viktigste er kanskje i 90, han har reist rundt som en sånn misjonær overalt i alle mulige sammenhenger og holdt forelesninger om den teorien, og fått veldig mange til å være med og gjøre studier. Og den sier altså at det er balansen mellom innsats og belønning som betyr noe. Hvis det er ubalanse, så blir det helseproblemer. Effort-reward-imbalance-modellen kalte han det. Det som er problemet med dette, og det som gjør at det gjør den forskjellig fra equity theory, for dette ser jo ut til å være akkurat det samme, ikke sant? Same shit, ikke ny wrapping engang. Det er at han regnet som belønning jobbsikkerhet, altså det å ha en sikker jobb, det regnet han som belønning. Det er en slags belønningsfaktor, men det er jo kanskje veldig mye annet enn belønning, da. Det er jo kanskje helt andre faktorer som er noe helt annet, men den puttet han inn der. Og så på innsats så puttet han inn en personlighetsfaktor, nemlig om du er ambisiøs og ivrig og engasjert og jobber intenst. Og dette var inspirert fra type adferdsforskningen. Men problemet da med denne teorien, det blir jo det at personlighetstrekket over commitment kan dominere innsatsfaktoren. Så når du har målt innsats, så er du kanskje i størst mulig grad målt et personlighetstrekk, og egentlig ikke noe særlig med jobb, som har med jobben å gjøre. Og tilsvarende jobbusikkerhet kan dominere belønningsfaktoren, så det er følgelig uklart om man virkelig måler effort reward. Altså, måler du noe som har med jobben å gjøre, eller måler du noe som har med personlighet å gjøre? Det er uklart. Og når man husker type A-litteraturen, altså hvor man fant at type adferdsmønster er en ganske kraftig risikofaktor for hjerteinfarkt og veldig mye annet, så ser man at ja, det er mulig at en del av de funnene her kanskje ikke er så sterke likevel. Men det vi nå har snakket om, equity, inequity, effort reward imbalance, det har jo med rettferdighet å gjøre da. Og det er mange aspekter med rettferdighet. Det hele er lik behandling av ansatte, eller equality da. Eller fair leadership, som noen sier, altså det at man, de som på en måte er like på, med tanke på innsats og kompetanse, at de blir behandlet likt. Og det ser vi i vår forskning, at det har betydning for for eksempel muskel-skjelettlidelser. Så det har mye å si. Diskriminering er negativt. Men så er det også et begrep som kalles for organisatorisk rettferdighet, som har vært studert en del, og det er vanligvis så mener man at det består av to ting, eller man studerer gjerne to ting. Det ene er prosedyrerettferdighet. Dette høres jo litt knotete med så mange ord på noe som virker å være akkurat det samme, men prosedyrerettferdighet, det går på de prosedyrene bedriften har, altså ved lønnsforhandlinger, eller ved fordeling av nye oppgaver, eller ved omorganiseringer eller endringer. Hvor rettferdig opplever de ansatte at de blir behandlet? Er det systemer for at folk blir hørt? Er det systemer for at det blir riktig, går riktig for seg? Det er prosedyrerettferdighet. Mens relasjonsrettferdighet går på hvordan nærmeste leder opptrer. Og mange av de spørsmålene som har vært brukt i disse studiene går på, egentlig på lederens redelighet. Er lederen ærlig med deg? Den type spørsmål. Og så kan man diskutere om det er rettferdighet, da. Men det er jo på en måte en slags opplevelse at man blir behandlet riktig, ikke sant? Og så er det da equity and equity, og så er det for reward imbalance, eller ubalanse mellom innsatsbelønning. Så det er da, som dere ser, mange forskjellige teorier som har med rettferdighet å gjøre. Og rettferdighet bør vi kanskje studere mer. Det finnes jo ganske mange studier etter hvert om at veldig mange dyrearter faktisk har innebygget preferanse for rettferdighet. Ravner for eksempel, og bavianer, en rekke aparter, ikke sjampanser.
Men en rekke apearter har altså, de velger rettferdig fordeling hvis de kan velge. Og mange reagerer veldig negativt på urettferdighet. Så det ikke bare kultur, altså. Så kommer vi til en teori som har fått mye oppmerksomhet de siste 18 årene, er det vel? Jeg tror den første publikasjonen kom i 2001. Og de kaller, det er en nederlandsk gruppe da, som kaller dette for Job Demands Resources-teori, altså jobbkrav-ressurser-teorien. Og dette ble utviklet fra forskning om utbrenthet. Og så kan man jo si at det er jo et problem i seg selv, da, for hva er utbrenthet? Ikke sant? Altså det er en definisjon, og det finnes en haug med forskjellige spørreskjemaer som måler utbrenthet. Den viktigste faktoren er jo emosjonell utmattelse. Og det finnes tonnevis av skjemaer som måler utmattelse og tretthet eller trettbarhet. Så hva er hva? Og det er studier som finner at utbrenthet, dimensjonen emosjonell utmattelse, og de andre dimensjonene, de korrelerer veldig høyt med depresjon. Veldig mange har påpekt at utbrenthet og depresjon, eller utbrenthet er depresjon, og det finnes også et arbeid som har fulgt folk i veldig mange år, som finner at det som er risikofaktoren for utbrenthet, har ikke noe med arbeid å gjøre i det hele tatt. Det er tidligere psykiske problemer og samlivsproblemer. Så da kan man diskutere da, hvorfor driver man med så veldig mye forskning på utbrenthet, når det åpenbart overlapper med veldig mye forskning på tretthet og restitusjonsbehov og den type ting. Altså jeg tror jeg talte 30 forskjellige spørreskjemainstrumenter på fatigue eller tretthet. Men denne teorien da, siden den er blitt veldig populær i Nederland, og den blir sitert veldig mange av folk som på en måte er opptatt av utbrenthet, den sier da at det er jobbkrav og ressurser som er viktige. Og de definerer da jobbkrav som fysiske, sosiale eller psykologiske aspekter ved jobben, som krever vedvarende fysiske eller mentale anstrengelser, og som derfor er forbundet med visse fysiologiske og psykologiske omkostninger. Ser dere problemet med dette? Her er det definert ut fra resultatet, ikke sant? Det er ikke jobbkrav hvis det ikke krever fysiske og mentale anstrengelser. Da er det ikke jobbkrav. Og så sier den også at jobbkrav er forbundet med uhelse. Er det lurt å si det til folk? Ressurser er fysiske, psykologiske, sosiale eller organisatoriske aspekter av jobben som kan være noe av følgende. De kan være hensiktsmessige, eller redusere jobbkrav, eller stimulere personlig vekst og utvikling. Igjen, de er definert ut fra resultatet, ikke sant? Så først må du da vite om det var hensiktsmessig, og så må du vite om det stimulerte. Og så, da er det en ressurs. Så det er slående i dette feltet, det er sørgelig å måtte si det, etter at jeg holdt på med det der så mange år. Det er slående hvordan man bruker sirkulære definisjoner på veldig mange av begrepene som vi snakker om. Altså, eksponeringer defineres ut fra om de har effekter eller ikke. Hvordan skal vi da vite hva som er hva? Og denne teorien, den sier at alle typer arbeidsfaktorer kan klassifisere i en av to kategorier, jobbkrav eller ressurser. Eller med mine ord da, du kan si at alle arbeidsfaktorer kan klassifiseres som enten gode eller dårlige. Jobbkrav setter i gang en helsehemmende prosess, ressurser setter i gang en motiverende prosess. Så det er det som er, hva kan du si, er noe som faktisk går an å forske på og studere, det er jo om det er slik at det som har med helse å gjøre, har med jobbkrav å gjøre, og det som har med motivasjon å gjøre, har med det som de kaller for ressurser. At det er forskjellige faktorer som har betydning for helse, og det er andre faktorer som har betydning for motivasjon. Det ligner litt på en gammel teori fra en fyr som heter Herzberg, hygienemotivasjonsteorien, som han påstod at det var noen faktorer som gjorde at du ble misfornøyd med jobben, og så var det helt andre faktorer som gjorde at du ble fornøyd med jobben. Så det er på en måte lånt derfra da. Og de fant da, når de studerte utbrenthet, så fant de at det var noen faktorer som hadde betydning for emosjonell utmattelse, og så var det noen faktorer som hadde betydning for kynisme.
Ja, og så har de da en rekke andre påstander, og veldig mange av de påstandene er nok så selvsagt, altså at personlige ressurser har noe å si, det tror jeg faktisk man ikke behøver å kalle for en teori, og at jobbressurser har særlig stor betydning for motivasjon når jobbkravene er høye, det tror jeg heller ikke er veldig kontroversielt, og at motivasjon har positiv effekt på arbeidsprestasjoner, det tror jeg de fleste av dere har tenkt selv, at jobbstein har negativ effekt på arbeidsprestasjoner, altså jobbstein definert som psykisk uhelse, at det er en negativ effekt, det tror jeg også de fleste av dere har tenkt selv. Så det som er problemet med denne teorien, det er at det passer ikke helt med virkeligheten, for det at yrker med lang utdannelse eller overordnet ansvar, de har vanligvis veldig høy jobbkrav, men god helse og lav sykefravær. Og her i Norge så fant Blekesaune og Solheim fra NOVA, de gjorde en registerundersøkelse på pensjoneringstidspunkt. Og da fant de da, først litt overraskende, men egentlig greit å forklare, at de som hadde veldig mye press i jobben, altså de som hadde yrker med veldig mye press, de pensjonerte seg senere enn de som hadde yrker med lite press. Og så fant de det som vi kan forvente når det gjelder kontroll, nemlig at hvis du har lite kontroll, så pensjonerer du deg tidligere. Og så er det mange studier som finner at jobbkrav har liten betydning for helse generelt, som jeg sa tidligere. Litt overraskende, men sånn er det faktisk. Vi gjorde en systematisk undersøkelse av alle studier vi fant på sykefravær, og da fant vi ingen sammenheng mellom jobbkrav og sykefravær. Vi fant faktisk at vi nesten kunne konkludere at det ikke har noen betydning. Men det må sies at høye jobbkrav har betydning for psykisk helse. Og der er vi litt usikre på hvilken vei årsaken går da. Og så er det uklart når en arbeidsfaktor er jobbkrav eller jobbressurs. Altså disse problemene med teorien, det er jo tatt fra disse forskerne selv faktisk. Det er uklart når noe er jobbkrav eller jobbressurs, og det er det som er med sirkulære definisjoner. Da kan du definere det ut fra hva du fant, da, ut fra resultatet. Og så er det et poeng som jeg pleier å gjenta og gjenta og gjenta så ofte jeg kan, det er vi må passe oss for å kommunisere nocebo-effekter, altså effekter som skaper forventninger om at man blir syk, at det går til helvete. Det er ikke sikkert at det går til helvete, og hvis vi ikke er sikre, så skal vi ikke si at det gjør det heller. Så vi skal være forsiktige med å kommunisere at noe er helsefarlig hvis vi ikke vet det. Og det å si at det å jobbe er farlig, det synes jeg er dumt. Så et par andre faktorer som lar seg definere, og som vi vet er viktige, det er forskning som kommer herfra etter hvert. Mulighet for å utvikle forventninger og danne regler om omgivelse, det er forutsigbarhet. Utvikle forventninger, altså det går på at vi kan få en sikkerhet på at sånn kommer til å være. For eksempel jobbsikkerhet, forventninger om at jeg kommer til å ha jobben videre. Og danne regler om omgivelsene, altså vi har veldig mange regler om omgivelsene som vi ikke tenker noe på, ikke sant? Altså solen står jo opp hver dag, altså jorden roterer, jeg skjønner det da, men ikke sant? For oss opplevelse som at solen står opp hver dag, det blir dag, og så blir det natt, og så blir det dag, ikke sant? Og jeg er ganske sikker på at det kommer til å bli mørkt senere i dag. Altså det er forutsigbarhet. Og jeg pleier også å si at litt sånn flåste at jeg jobber i staten, så jeg har veldig høy forutsigbarhet. Jeg skal ha mye til for å si meg opp, og så har jeg lav lønn. Det er forutsigbart. Det kommer ikke til å endre seg. Og da snakker vi gjerne om kortsiktig og langsiktig forutsigbarhet. Altså det ene er på arbeidsoppgaver og medarbeidere og ledere man har, og arbeidssted. Og dette er vel kanskje noe som akkurat nå er litt i spill med alle de endringene, altså vet man hva slags arbeidsoppgaver eller hvilke medarbeidere man får. Hvis du er konsulent i Accenture eller en av disse firmaene, så vet du jo ikke det. Altså om 3 måneder så kan du få beskjed om at nå skal du pendle mellom Oslo og Tromsø. Og du vet ikke hvem du skal jobbe i prosjekt sammen med. Flere bedrifter har jo opplevd at de har fått ledere fra helt andre land. Og
da kan veldig mye endre seg, ikke sant? Det kan være ledere som da på en måte sier at ja, ting funker godt i Norge, nå skal vi finne ut hvorfor, nå skal jeg se hva som er bra her i Norge. Eller du kan få ledere som sier at I'm American. Fuck Norway, ikke sant? Så sier at nå er det heretter, så er det amerikansk. Og arbeidssted, pendling, ikke sant? Men det langsiktige, det jo jobbsikkerhet og ansettelsessikkerhet. Og nå med digitalisering og automatisering og så videre, så snakker vi jo om hvor mange jobber som blir borte, ikke sant? Og det fryktelig mange prognoser. Teknologioptimister som sier at det kommer til å bli dannet nye jobber, og andre som sier at det det ingen grunn til. Nå skjer tingene så fort at veldig mye jobber blir borte, da. Men det vi vel tror vi vet at veldig mange arbeidsoppgaver blir endret på den måten at det kanskje blir mer overvåking og kontroll og veldig mye mer prosedyrestyring med digitale systemer. Digitalisering inviterer til prosedyrestyring, og i sykehusene så kontroll over arbeidssituasjonen nå lavt, og det faller. Så tenkte jeg vi skulle si noe om kultur, for det også viktig. Og det litt vanskelig å få tak på, da, ofte. Jeg synes det veldig greit å bruke en teori, en definisjon fra Edgar Schein, som da sier at kultur det et mønster av grunnleggende antakelser, som utviklet eller oppdaget av en bestemt gruppe mennesker. Ikke sant? I en bedrift kan ha mange forskjellige kulturer. To avdelinger kan ha helt forskjellig kultur. Men det en grunn til denne kulturen, det for å mestre tilpasning til omverdenen og indre integrering. Altså, vi må finne en måte å være sammen på som gjør at det funker for alle oss. Men vi må også finne en måte å mestre tilpasning på. For eksempel hvis man har jobbet sikkerhetskritisk, men har veldig tidspress, så kan en kultur være at det visse ting man gir blaffen i. Altså, vi skriver under på rapporten uten at noen gidder å se på om vi bare gjør det sånn. Sånn er det her. Ingen bryr seg. Fordi det må vi gjøre, for ellers så rekker vi det ikke. Og det har virket godt nok til å betrakte som gyldig. Og det jo, når det gjelder sikkerhetskritiske forhold, så er det jo, virker det godt og gyldig helt til en ulykke skjer, ikke sant? Eller til en eller annen faktisk bryr seg. Og derfor så læres det til nye medlemmer som den krøkte måten å oppfatte, tenke og føle på i forbindelse med disse problemene. Hvor lett det å måle kultur? Kan vi observere kultur? Det vi måler og observerer, det pleier vi å kalle for klima. Så klima på en måte det observerbare kulturen. Og det blitt en slags konvensjon. Man kan diskutere hvor smart det å bruke de begrepene, men det blitt en konvensjon. Da. Det jeg nevnte grunnleggende antakelser, hva det for noe? Jo, det altså ikke-bevisste antakelser man har om bestemte forhold eller årsaker, som selten blir diskutert eller betvilt. Veldig mye av det dere holder på med hele tiden ikke-bevisst. Og hjerneforskere, bevissthetsforskere, diskuterer om det bevisste 1 eller 2 eller kanskje 5% av det hjernen holder på med. Veldig mye av databehandlingen i hjernen deres ikke bevisst. Og grunnleggende antakelser, det kan være antakelser som man aldri tenker på. For eksempel at kvinner dummere enn menn. Altså, vi har hatt kjønnsdiskriminering, ikke så mye i Norge de siste årene kanskje, men i mange land har man det. Og hvordan det mulig? Altså sånn rent teoretisk skulle man tenke seg at det må jo være sosialøkonomisk kjempesmart å få kvinner i arbeid, med mindre de dummere enn menn, da. Men det en sånn grunnleggende antakelse som kan være med på å skape ulik behandling, diskriminering, og som kan virke ødeleggende. Verdier, det altså grunnleggende overvisninger om at bestemte måter å handle på, eller bestemte mål, å foretrekke fremfor andre. Og verdisystem, det et sett med verdier som rangert etter hvor viktig de. Verdier knyttet til mål, eller instrumentelle verdier, adferd, midler og noen målene. Hvis vi ser på sikkerhetskritiske operasjoner, for eksempel, så betyr verdier veldig mye.
Og det er noe av det vi prøver å måle da, når vi bruker spørreskjemaer på sikkerhet. Hva er verdien? Ikke sant? Stopper man produksjonen hvis man ser at dette kan bli farlig? Eller er det produksjonen går for enhver pris? Det er verdier. Og holdninger er oppfatninger og følelser om ting, mennesker og hendelser, og tendenser til å reagere på bestemte måter. Og holdninger, tenker man, er resultat av verdier og grunnleggende antakelser. Så for å forsøke å illustrere, eller kanskje konkretisere litt da, hva kultur er, så har jeg forsøkt å lage en slags figur da, som, for det. Og en dimensjon da, i kultur, det kan være om det er støttende eller trygg kultur, altså hvor folk føler seg trygge og rolige, at man kan være seg selv, eller at det er mistro eller utrygghet, mistenksomt. Har de andre tiltro til meg, eller går de og lurer på om jeg gjør jobben godt nok? En annen dimensjon er samarbeidskultur versus konkurransekultur. I amerikansk business så er det jo veldig mye fokus på konkurranse, ikke sant? Konkurranse løser alle problemer, for da blir de som ikke er bra nok, de blir der borte. Jack Welch, som var direktør for General Electric, og som var direktør den perioden hvor General Electric virkelig var på toppen av sin makt, og ble nærmest kronet som den absolutt ultimate leder. Han innførte det at de som ikke var bra nok, de fikk sparken. Så vi skal bare ha de beste. Så han rangerte, alle ledere rangerte sine underordnede, og de som ble rangert nederst, de fikk sparken. GE gikk jo nesten konk i fjor da. Så konkurransekultur, ikke sant, versus samarbeidskultur. Og jeg sier ikke at det ene alltid er bedre enn det andre, men det er to forskjellige aspekter da. Kvalitetsorientert versus kvantitetsorientert. Det er jo ulike verdier, ikke sant? Regelstyrt versus innovativ. Hvor jobber dere? Er det regelstyrt der dere jobber? Følger dere regler hele tiden til punkt og prikke? Eller har dere veldig fokus på innovasjon? Finne på noe nytt. Hvis dere finner på noe nytt, hva slags beskjed får dere da? Får dere belønning, eller får dere ros, eller blir dere genierklært? Og så har vi da stabil og forutsigbar kultur versus flytende eller dynamisk, og det er klart, det er nok mange bedrifter nå hvor mange ansatte føler at det er veldig dynamisk og veldig flytende da. Så det er bare for å illustrere en del dimensjoner i kultur. Så kultur er liksom, er ikke én ting, det kan ha veldig mange aspekter ved seg. Og det gjør det jo veldig vanskelig å endre, og gjør det vanskelig å styre. Så hvis man da peker på da med at grunnleggende antakelser, verdier, holdninger og også vaner og atferd er det som er kulturen. Hvis man skal forsøke å endre kulturen, så må man da som leder redefinere eller definere de målene som skal gjelde, hvilke forventninger som gjelder og hvilke standarder man har. Og da ser dere, da er vi rett midt inne i rolleuklarhet og rollekonflikter med en gang, ikke sant? Hvis det defineres nye mål eller nye forventninger som er uklare eller som er i konflikt med de tidligere mål og forventninger, så må man forholde seg til det. Og lederes atferd må være gode modeller for den kulturen man ønsker å få til. Så det ser vi jo veldig i sikkerhetskritiske arbeidsplasser. Så til slutt da, for å oppsummere noen gode råd da, for å forsøke å være litt praktisk kanskje. Sørg for at hver ansatt har kontroll over sin arbeidssituasjon. Identifiser og fjern rollekonflikter. Sørg for at ledere prioriterer rollekonflikter og høy arbeidsbelastning. Og sørg for at hver ansatt vet hva som forventes med hensyn til ansvarsområder og prioriteringer.
krav til resultat. Sørg for at ansatte opplever at det er det de får igjen for arbeidet, så er det rimelig i forhold til det de bidrar med. Sørg for at ansatte opplever at deres leder er rettferdig og redelig. Med feedback, informasjon, hjelp og støtte. Fjern mobbing, trakassering, trussel og vold. Sørg for at virksomheten har rettferdige systemer. Ved omorganisering, sørg for at beslutningsprosess og informasjon oppleves adekvat. Og virksomheten må planlegge ansattes kompetansebehov. Så enkelt er det. Takk.